får vi regjeringsmakt, så skal jeg i hvert fall love at vi henger opp skilt på hver eneste bomstasjon i dette landet hvor det skal stå gratis så lenge Fremskrittspartiet sitter i regjering. Får vi regjeringsmakt, så skal jeg i hvert fall love at vi henger opp skilt på hver eneste bomstasjon i dette landet hvor det skal stå gratis så lenge Fremskrittspartiet sitter i regjering. Får vi regjeringsmakt, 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 sitter i regjering.